Jubeltube! Bro, brille, klokka slager 11. Keiseren står på sitt høyeste slott. Ser ut over vann, ser ut over vann. Fare. Krigsmann, den skal du lide. Den som kommer aller sist skal i den sorte gryte. Dobbelt så fort. Bro, brille, klokka slager 11. Keiseren står på sitt høyeste slott. Ser utover vann, ser utover vann. Fare, krigsmann, den skal du vide. Den kommer aller sist skal i den sorte gryte.